Fordi den heksen går ned ganske kjapp. Skal vi se. La oss bare ta og... Nei, han har den der... Hei alle sammen, velkommen til en ny Clash Royale-video, der jeg testes deres dekk, og i dag så tester vi dekket til Jessheim, norske gaming. Dette dekket består av Zapp, Musketerer, Valkyr, Kjempe, Trollmann, Bueskyter, Megalake og Prins. Og jeg er litt usikker om jeg har allerede prøvd dette dekket her, men la oss hoppe inn i kampen, så ser vi hvordan det går. Det er viktig å bruke lykke til. Skal vi se om motstand gjør det. Det ser ikke ut som motstand har lyst å ta lykke til. Det er grei for min del. Vi kjører på en slik en med en gang. Tenk at vi bare kjører en trollmann i bakgrunnen. Slik at den kan hjelpe med å få ned... Nei, det der gikk ikke helt som den skulle. Men jeg får i hvert fall kanskje... Ikke et slag, tydeligvis. Som dere legger merke til, jeg har fått meg en ny mikrofon. Og det vil si at lyden er en del mye bedre. Det er bra for min del. Jeg visste at han der kommer med en sånn en. Så setter vi en slik... Sånn at vi får hva tatt ned den der. Nå har vi egentlig Valkyr. Har egentlig lyst til å zappe det der, men la være og gjøre det. Skal vi se her. Ok, han kjører slik. Da setter vi Barbari der. Vi ser en zapp slik. Setter vi Bueskytte bak der, slik at vi kan få litt angrep på han der. Han kjører litt lovedekk. Jeg må egentlig bare ta og... spare opp her slik at jeg kan bruke litt kjempe... Ok, la oss pushe han på... Ok, vi tar den der. Så tar vi den bak sånn. Og så burde vi egentlig hatt noe som kan ta ned den der. Noe vi ikke har. Så det spørs om en kjempe... Nei, han har Inferno-tårn, eller hva nå det heter. Det er en veldig irriterende ting. Men min Megalaker klarer å i hvert fall gjøre litt damage. Jeg tenker at vi pusher på høyre side. Jeg håper på å ha det. Yes, det gjorde han. Veldig bra. Setter vi bare den der. Så setter vi opp vår Valkyr i midten der. Det er ikke vits, og jeg kan sette den der. Skal vi det. Vi bare zapper den der, sånn at han har et tak mindre av å kunne gjøre etter den. Bare vi setter ut de der. Tenk at vi begynner med den bakgrunnen. Skal vi det. Valkyr opp på toppen der. Kom igjen nå. Ninel. Dette her blir en kamp. Skal vi se om... Nei, hvorfor gjorde jeg det der? Fail! Ok, det er greit. La oss egentlig bare ta og rushe han på høyre side i mellomtida, mens vi tar venstre. Der kommer så klart Barbarer opp. Jeg klarte å ta det tårnet. Veldig bra, hva? Det var veldig, veldig bra. Jeg vet ikke hva jeg sa, men veldig bra. Bra spilt. Jeg tenker å prøve mitt air-deck. Det er ikke alltid det funker. Så la oss gå inn i kampen. Lykke til er veldig viktig. De her folk pleier sjelden å ta lykke til. Så jeg skal ikke forvente at han har lykke til. Fordi, ja. Uansett. Vi legger ut denne lava-hunden. Han her kommer sannsynligvis å gjøre det litt bedre enn meg. Fordi jeg føler at de er veldig dyktige, de folkene der. Jeg tenker at vi kjører en... Han kjører kjempe der, ja. Ok. Så hvis jeg kjører de to der, og så setter vi heks eller en ildkule på slik. Så vi ser at jeg får litt damage på tårnet, noe som er bra. Jeg kan legge ut den der. Da kan vi ta og fokusere litt på denne her, så setter vi den bak.
Fordi den heksen går ned ganske kjapp. Skal vi se. La oss bare ta og... Nei, han har en der ny korte. Oi, dette kortet der har jeg ikke sett før. Oi, det er Baby Dragon med armor. Så dette her kommer til å se vondt ut. Han tok mye damage. Wow! Tuller du? Det var mye damage det. Har du sett noe så kraftig? Det var kraftige greier det der. Alle har vært borte noe så kraftig. Jeg tenker at vi kjører en slik der. Kanskje en... Nei, vi... Ok, vi kjører en... Bare for en... Litt damage der. Denne heksen her går vel ut veldig kjapp. Skal vi se. Saken er at jeg har lyst til å bruke lava. Lava der. Ok, han kjører så klart kjempe. Og da kjører vi den i bakgrunnen. Og så speeder vi opp litt der. Den var veldig mye mer kraftigere enn jeg trodde, den der. La oss time riktig her nå. Den var... Ok, vi tar den der. Og så må vi da komme igjen bare... Kjøre litt sånn at den var der nede. Da er det bra for min del. Veldig bra. Dette tårnet er så å si nede. Nei, jeg må ha ildkule. Kom igjen, ildkule. Ok. Jeg må bare ta ned den der så fort som mulig. Ok, jeg må gjøre slik. Og så må jeg gjøre slik. Ok, dette her kan se lovende ut, hvis jeg bare tenker litt kjapt her. Hvis vi bare gjør sånn, etterfulgt med den, med en slik. Ok, jeg må bare beskytte dette tårnet her. Sånn. Oi, dette her ser ikke lovende ut. Veldig bra spilt. Dette var greit. Bra spilt. Veldig bra. Men han gidder ikke å si noe fordi han er litt overlegen. Men sånne folk pleier å være overlegen. Jeg føler at jeg blir skikkelig irritert med innom når folk bare er sånn... Nye! Som dere ser så brukte han en Inferno-drage. Denne her er en ganske kraftig greie når du oppgraderer den. Og den koster ikke mer enn 4 eliksir. Så jeg gleder meg til å få tak i denne her. Og jeg håper også dere... Ha et kult dekk, som dere kan da si til meg i kommentarfeltet. Bortsett fra det, så får du like videoen, eller hashtag tommel opp, som jeg pleier å si. Som jeg sa, kommenter nede i kommentarfeltet hvis du lurer på, eller nye dekk. Og ikke glem å abonner, for dere setter jeg stor pris på. Så snakkes vi til en ny Clash Royale-video, eller til noe annet jeg lager. Ha det bra!